kanskje aktuell informasjon, har tatt turen opp til det fremtidige Østre Bekkedrag. Det er delvis i ferd med å ferdigstilles utenfor eiendommene Malerveien 34 og nye boligprosjektet Ensjøtuna, som ligger i Stålverksveien. Her ser vi hvordan den fremtidige Østre Bekkedrag vil bli seende ut, nå uten vann, eller noen få vanndammer etter regnværet som har vært. Det blir en flott kanal med en gangvei ved siden av. Østre Bekkedrag går i en kulvert og ned mot Stålverksveien, der man ender opp i et lite fossefall. Hvor mye vann som kommer til å gå her, det vet man selvsagt ikke, men noe er det jo selvsagt. Ser vi her en av trappene da, som anlegges ved siden av fossen, som da skal være en snarvei ned. Selv om det ikke er helt ferdig, så skal det her bli en vei ut til, som er universell utformet, så folk som ikke kan gå trapper kan bruke den. Her ser vi fossefallet sett nedenifra, og de er nå i ferd med å bygge opp forskjellige kulper og forskjellige steinformasjoner da, som skal gjøre at dette blir en tilnærmelsesvis så flott foss som mulig. Hvis man ser helt øverst på denne steinen her, så ser man at man har gitt fossen og bekkedraget et navn allerede.